Wait. Let's start at the beginning. This is Roger Brown, corporate headhunter. Addicted to luxury, buried in debt, and hiding a secret life. And this is the man. Clay Skye. With a deadly past. Høres ikke som han har sett på film. Tror meg, Roger, det er det du ikke ser på film. And a priceless secret. Klas Greve har et ekte Rubens. Hvor mye tror du det er verdt? Kanskje 100. Du er kandidat. De lavede de her mikroskopiske sender. Roger! Den fester sig på alt. Så du hva som skjedde? Var det noen der? Ser sliten ut. Er det noe? Nei. Huh?